Ja, vi kører fra i morgen. 1. Johannes 5:6 i morgen. 1. Johannes 5:6 i engelske King James. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Så sier Guds ord. Luther. Denn drei sind die da Zeugen im Himmel, der Vater, das Wort und der Heilige Geist. Und diese drei sind eins. Gamla danska. De tre som vittne i himmelen, Faderen, Ordet og den Hellige Ånd, og disse tre ett. Guðbrandur Þorláksson. Því að þrír sem vittnesburðin gefa á himni, Faderen, Sonurinn og Heilagur Andi, og þeir þrír eitt. Så må jeg lese spottarnar, lignarnar og spottarnar og alexandrianarnar og alt det pjatti her. Hesen spottaren, jeg tror det som vittna. Hesen spottaren, jeg tror det som vittna. Hetta spottet, jeg tror det som vittna. Hatta gjør onga meining, tror det som vittna. Hygg. Det er velkjent faktum at i Bibelen et skeitalssystem. Tekka nokkur dømer. Menneskesonur kjemur fyrir 196 ferir. Og i Textus Receptus altså. 196 ferir 49 ganga 4, og det òsne 6 fyrir 28. 6 gongur på det. Det brøydes ned i skeier. Det Guds fingramersk i tjøkken av Bibelna. Sonur Guds kommer fyrir 49 ferir. Det 6 fyrir 6. Jesus Kristus kommer fyrir 196 ferir. Det 6 fyrir 28. År Guds kommer fyrir 49 ferir. Mun hottelska i sonur kommer fyrir 6 ferir. Skriva stendur kommer fyrir 33 ferir. Kan bytast til 6. Fyrstefødde kommer fyrir 6 ferir. Kongadømme Guds kommer fyrir 70 ferir. Høyla i anden, Holy Spirit stendur, det kommer fyrir 6 ferir. Kyrkja kommer fyrir 76 ferir. Tilbyarar kommer fyrir 6 ferir. Mittlengongomaver kommer fyrir 6 ferir. Etter skipan Melkisedeks kommer fyrir 6 ferir. Og såleis kommer òsne år Guds fyrir 6 ferir, her som det pura grått. Ikke godt skriva i år, men et navn fyrir Jesus, fyrir tann ui holde komna, son Guds, boja. Og det kommer fyrir 6 ferir i King James, men fjerna det 1. Johannes 5:6, så detter det ned av 6 ferir. Og det lyds det ikke gode. God gjør ikke så. Og i underrattare King James Bibel, altså i King James Bibel, kommer the word, 4-6 ferir, her som det holdt grått Jesus. Det først til Johannes 8:8, og i versen kommer det for 3 ferir. Johannes 8:14 kommer det for 1 ferir.
1. Johannes 8:8 kjem fyrir øyna fer. Og i 1. Johannes 5:6 øyna fer. Og i åpenberingsene 19:13 øyna fer. Og til Johannes som skriver Johannes evangeliet, Johannes brøvene og Johannes åpenbering, til han som byrjar sitt evangelium ved å kalla Jesus åre, til hans tema. Og i hans skriving kjemur året fyrir, ikke 6, men 6 fyrir. Hvis du hever 1. Johannes 5:6 vi, og ta øyda sjálvandi a vera. Her er trætt. Innanfor 1. Johannes brev av griskun, kjemur ho logos, merkir åre, ho merkir the, logos merkir åre, the word, ho logos. Det kjemur fyrir 6 fyrir innanfor 1. Johannes brev, men bara hvis du hever 1. Johannes 5:6 vi. Fjernar du det, så fettler det til i øysene nira 6. Og pavans bøyblir mestar vi 6-talen og allan vindjøknen. Tog at atlasnen her som King James hever det oppi av 6, hese tølene, her fettler det nir, 8 manglar, så er 6, 6, 6, 6. Etter skipan Melkisedeks kommer fyrir 6 fyrir under pavans bøybel, til bøybelen Shadal Victor. Middelvang og mever kommer fyrir 6 fyrir uttala bøyblio i Gazareion. Og året her som det Jesus Kristus kom i holde, kommer fyrir 6 fyrir uttala bøyblio. Så at pavans bøyblenar som utgivnar av Vatikanen på nekra mata, og den griske teksten som tar av tutt, Victor Dahl. Det er Vatikanet som sitter av honom. Det er et manuskript som heter Vatikanus og Alexandrinus, til det er funnet i Alexandria, og Sinaiticus, til det var funnet i Katrineklosteren ut i Sinai-øyemørsene. Tar heva tro i handrita standoa, og de så av øyne, her er ønsken øynløgje. Vi tar 5.600 større og minne, somt av det bare brått, men tar du pusler etter alt sammen, så er det en høyld. Og vi sørger det først og fremst ut fra Bibelen sjálvar, til nekka som heter internal witness. En innare vittnesbord, en vittnesbord innanfor Guds år, som han som hever eio, fra god i sudjandi eio. Og han som hever et høyrande hjärsta og høyrande og et øyra til høyra, han ser og void at, ja, men altså, hette høyre høyma. Hette høyre høyma. Du skal bare då telje på skjei. Du skal bare då telje på skjei. Og hver er hettat her? Ja, men Satan er hettat her. Han vil skritja høvunden ur Bibelene. Og tro i øynehøydene. Tro i øynehøydene. Ja. Men til høyre høyma og i okkara Bibelio det her. Beidja Luther og King James, Gudbrandi og gamle dansko, allar gamla ratta Bibelier høyde da. Og nå det kommet inn i føreske Bibelene, som sjåvande føreske King James. Ikke så vel.